Avsløringene av Tyson Gay og Safa Powell føyer seg inn en lang og dyster historie I den mest populære friidrettsøvelsen. Verdens raskeste menn, de største stjernene, Formel 1-øvelsen I friidrett. Men historien på 100 meter også full av juks. Her løper Ben Johnson inn til ny verdensrekord I Seoul I 1988. Men den kanadiske helten testet positivt og innrømmet å ha brukt anabole steroider. Han ble fratatt rekorden og gullmedaljen. I samme heatet I OL-finalen I 88 ble fire andre utøvere senere avslørt for doping. Blant dem mannen med ni OL-gull, Carl Lewis, og briten Linford Christie. Tim Montgomery satte ny verdensrekord I 2002. 9,78 lød den. Men også han jukset I mange år. Med både veksthormoner og testosteron. Justin Gatlins verdensrekord fra 2006 ble også strøket fra listene da han ble tatt for juks samme år. Han sonet fire år og var tilbake under OL I London I fjor. Med Blake Powell og Gay på lista I tillegg oversikten dyster. Av de nåværende gjeldende tidene blant historiens ti raskeste menn nå halvparten av dem avslørt som juksemakere. I tillegg melder den spanske avisen Marca at Nesta Carter blant jamaikanerne som I går ble dopingavslørt. Historien gjør at verdens raskeste mann heller ikke slipper unna dopingmistankene.